Sinna-feministen. Du har sikkert møtt henne før. Hun er rasende på patriarkatet. På 70-tallet var hun kjent for å kaste BH-en og barberhøveren, men i dag kommer de i alle varianter. Du kan gjerne pynte deg, bare du ikke gjør det for menn. Kanskje med et lite menssmykke? Sinna-feministen er medlem i foreninger som Ottar eller Kvinnefronten, og hun elsker å gå i demonstrasjonstog. Gjerne mens hun roper slagord. Ikke faen, nok er nok! Nei til kjøp av sex og kropp! Men hvorfor er hun så sint? Tusen års patriarkat kan jo skape en viss irritasjon. Og hva er egentlig sinne? Er det ikke rett og slett en følelse som forteller deg at du har blitt dårlig behandlet? Hvor hadde vi vært dersom formødrene våre ikke ble sinte? Mest sannsynlig så hadde vi ligget på et jordgulv og født 14 barn foran komfyren. Så kanskje vi skulle vært litt mer takknemlige om for de sinte damene.